Velkommen til Rappers Delight, programmet om mat og rap. Konseptet er veldig enkelt. Vi inviterer en gjest. Gjesten tar med sin favoritt rap-låt, og jeg lager maten det rappes om i låta. I dag har vi med oss Ash Olsen. Velkommen. Takk. Velkommen til Rappers Delight. Dette er en stor ære for oss. Du har tatt med deg What's Poppin' av Jack Harlow. Han snakker om fettuccine ad Vincenzo's. Så jeg skal lage en, eller vi skal lage en fettuccine alfredo. Med noe smørstekt digg kantarell og litt østersopp. Cheese! Jeg heter Ash Olsen. Jeg er rapper. Slash litt singing. Jeg har med meg låta What's Poppin' av Jack Harlow. Tempo told pull here full with the shit told her don't let her friends know in the bill and I move like a dime even fettuccine Vincenzo's. Det viktigste av alt er vel egentlig å koble alt sammen med noe digg å drikke. Så vi åpner ballet med noe bobler. Gjør vi ikke det? Nice. Jeg tenkte siden vi er så heldige å få deg som gjest, så skal du få æren av å åpne flaska. Let's go. Deilig. Si stopp. Det tror jeg blir bra. Litt til. Da er det bra. Hva pleier du å drikke når du skal kose deg og spise pasta hjemme? Cola. Hva om når du er ute da? Hva pleier du å drikke da? Vodka Red Bull. Eller vodka cranberry. Digg. Eller Bacardi Red Bull. Okay. Eller Bacardi Cranberry. Og Bacardi Raspberry Ras Cranberry. Shit. Ja. Herregud, du er jo helt super variert i smaken din. Ja, jeg er veldig variert. Vi skal begynne med litt sopp, tenkte jeg. Dette her må du forklare meg litt om. Fordi det er jo to forskjellige farger, ser jeg. Det er en gul og en hvit. Soppen er en norsk digg kantarell. Og en østersopp, som også er veldig, veldig fin. Du kan egentlig få lov til å begynne med kantarellen. Ja, det er den. Det er den gule. Kult. Det er min favorittsopp. Er det? Det er det, altså. Men hva, liksom, hva beskriver smaken? Komfortabelt MTV Cribs, stor velursofa. Litt sånn beige veggmaling-aktig, luksuriøs. Vi kjører varm panne. Nå bruker vi olivenolje siden det er Italia. Alt går oppi. Sånn. Ta på litt mer olje. Også litt salt. Men hvordan vet man hvor mye salt man skal ta, liksom? Man vet egentlig ikke det. Man må lære seg litt, og så tenke seg litt frem til hvor mye det kan være. Imens kan vi også... Kan vi skåle? Ja, skal vi skåle? Ja, det må vi gjøre. Det. Vel gjennomført første jobb på kjøkkenet. Ja, takk selv. Sånn, den kan flip ha... Flip det. Flip it. Det er flip mode squad her. Flip mode is the greatest. Hvor kommer du fra? Fra Fredrikstad. Fra Fredrikstad? Ja, ja, jeg bor på gård på Fredrikstad. Wow. Så nei, det er dritchill. Ja. Jeg koser meg der. Det tror jeg på. Do the flip. Ja, du må bare gi litt ned gass. Den er på tom. Ja, ok. Ja! Ja! Den er rød, tror jeg. Den satt, den? Den satt. Aha. Nydelig. Ja, det ser jævla godt ut, faktisk. Ja, gjør det ikke det? Jo. Jeg synes det er digg. Du, mens vi prater litt, så kan vi også rive opp litt østersopp, tenkte jeg. Ja, de skal bare rives, eller? Ja, vi skal rives, men tenkte også kunne vi spare et par av de liksom fineste. Så kan vi liksom legge de opp på toppen, så blir det veldig pent. Hvis vi sparer på de, ja, så river vi opp resten sånn som det. Jeg vil ha østersopp oppi... Alfredo, fordi at det smaker veldig godt.
grunnen til at vi har to forskjellige typer at de smaker forskjellig. Og kantarell som jeg nevnte, den beste soppen jeg vet. Æsj, hva din favorittsopp? Oh no! Jeg har ikke spist så mye sopp, altså jeg har null knowledge når det kommer til det, men det her ser digg ut, så det kan hende jeg sier den fra nå av, dette her. Det håper jeg, for da kan vi liksom, da kan det være vår greie. Da sier vi at disse ferdige. Vi har supervarm panne igjen, på med litt mer olje. Og så skal vi gjøre det samme med østerssoppen som vi gjorde med kantarell. Få litt farge på det. Det er fin lyd, ass. Ikke sant? Ja. Sizzle and pop. Yeah. Vil du salte? Spre det litt sånn høyt oppe og... Ja, ja, ja. Det er nydelig. Veldig elegant. Men Jack Harlow, hvorfor skal vi høre på han? For jeg personlig synes han er en av de beste rapperne ute akkurat nå. Og det på grunn av flow, lyrics, og bare han er jævlig fet, liksom. Så, han får det til om dagen, så... Han gjør det. Ja. Jack Harlow har en syk flow. Jeg må si det igjen. Det der var teit. Se, han tripper meg ut! Han tripper meg ut! Skål. Det er bare å drikke, da. Likte du det, eller? Er det... Den her var veldig god. Ja, ikke sant? Ja. Den er farlig. Den er farlig. Om ikke like farlig som vodka Red Bull, så... Ja, men jeg tåler det. Jeg føler jeg tåler det mye bedre, ass. Ja. Denne boblene går rett i skallen på deg. Så... Det er noe av charmen, er det ikke det? Jo, da. Spriten tar liksom litt mer tid, men det smeller jo når det først smeller. Ja, det gjør det. Ok, vi er ferdige med å brune mesteparten av soppen. Skal vi begynne å redusere fløta litt i denne her karen, samtidig som vi også setter på litt pastavann. Men du er vegetarianer, ikke sant? Hva gjorde at du valgte å bli det? Det var egentlig... Det skjedde ganske sånn gradually. Jeg møtte et menneske som var vegetarianer. Jeg kan jo, altså, jeg personlig suger på å lage mat. Så jeg er trash, liksom. Okay. Så jeg tar det letteste. Altså, jeg kjøper Fjordland og frossenpizza og kokepasta med ketchup, liksom. Okay. Og det er det det har gått i. Så når hun lagde mat, så var det jævla digg. Og jeg var sånn, oi, faen, det her er jo faktisk digg mat, liksom. Og så slo det meg inn at, oi, jeg spiser dyr. Og det sitter litt langt inne for meg. Okay. For jeg personlig elsker dyr mer enn noe annet i hele verden. Men frossenpizza-verdenen, er det bra, er det mye bra vegetarutvalg der? Jeg kjører den Grandisen, den fire oster. Oi, den synes jeg er helt nydelig. Den er godt, ass. Ja, den er jeg veldig glad i, ass. Ja, det tror jeg på. Det er jævlig digg, ass. Du, det er jævlig godt. Jeg er helt enig. De som sier at ikke de liker det, de lyver. 100%. Du, den her står reduserer inn. Og blir enda mer luksuriøs og feit og god. Shit. Så mens den gjør det, så kan vi også hive opp i litt parmesan. Det blir jævla mye, også. Ja, det ser mye ut, men jeg vet ikke om det vi kan få nok. Jeez. Men det blir en sånn creamy, sant? Det blir super creamy og fyldig og digg. Damn, we're eating fancy right now. Ja, det blir fancy, ass. Nå skal vi brune de fine, litt større... Men er de til pynt, liksom? Det blir på en måte, hvis du kan kalle noe biffen vår, kjøttstykket vi legger oppå, så er dette det. Fredrikstad Massive. Ja. Stand up. Hva er du best å lage? Hva lager du best, liksom? Jeg synes jeg lager en bra taco, altså. Ja. Herregud. Hvis du hadde invitert meg på besøk, og så sier du, Johan,
har lagd taco. Jeg håper det veggistaco her. Ja. Sier du? Ja, det det. Ikke sant? Så har jeg blitt så jævlig glad. Nei, så da skal jeg invitere deg på veggistaco da. På gården i Fredrikstad. Ja, på gården i Fredrikstad. Nydelig. Jeg kommer. Let's go. Nå tar jeg litt smør. Det ser veldig nice ut, altså. Nå er vi ganske reuse med smøret. Smør er fett, og fett smak, og det blir bare bedre, tror jeg. Nice. Alt blir bedre med litt smør. Skal du prøve? Nei. Se der. Det er ikke fint når det bobler, sånn. Jo, det er veldig nice, altså. Jeg tror vi sier oss ferdig med soppen. Nice. Veldig bra. Godt jobba. Det ser superbra ut. Trenger du påfyll, eller er du good? Litt rann igjen. Jeg ble veldig fort tom, altså. Så jeg tror kanskje vi skal dele litt mer på den her. Nice. Den var god, altså. Den var god. Jeg drikker egentlig bare cola og Red Bull, men fy faen, den her var dødsgod, altså. De fleste salt og pasta var av for lite. Vær ganske aggressiv i saltinga. Relativt godt. What the fuck? Så mye? Ja. Det som er viktig når man koker pasta er å for det første ha en stor nok kjele, nok vann, og det må være godt med salt i vannet. Det er veldig, veldig viktig. Sjøvann, salt, vann. Woo. Boom. Spread out. Full spread. Nice. Full spread. Det er ikke sant. Hvor lenge koker du pastaen? Til den er ferdig. Ja, men har du ikke noe tid? Nei, jeg har egentlig ikke det, altså. Jeg har sånn regel, altså, all pasta, noen står det sånn 9 minutter på, noen ja. Står det sånn 11, 10, 12 minutter. Da er den good. Da er den supergod. 12 minutter, regelen. 12 minutter, regelen. You're welcome. Æsj, hvordan begynte du egentlig med musikk eller rap? Var det det først? Hvordan begynte du med musikk? Jeg var jo i skatemiljø, og ble introdusert da til hiphop gjennom det. Og så var det en låt av Tupac som jeg bare ble helt forelsket i. Hvilken var det? Only God Can Judge Me. Only God Can Judge Me. Classic. Når jeg og kompisen min var et sted og skatet, jeg husker ikke helt hvor vi var, men når vi kjørte hjem igjen da, Så satte jeg den på sånn, kanskje sånn 3 ganger etter hverandre, og han bare, du, nå gidder jeg ikke mer, liksom. Jeg bare, nei, greit da, så skal jeg liksom kødde litt. Og så går jeg inn på YouTube og finner karaokeversjonen. Oh, ja. Aldri gjort det før i hele mitt liv, jeg skulle bare fucke med han, liksom. Og så gjør jeg det da. Og seriøst, sånn 5 ord inn, så var jeg bare helt sånn, what the fuck. Det var bare en jævlig god følelse, altså. Kult. Så jeg kom rett hjem, løpte rett opp på rommet mitt, og bare aldri stoppet. Så fett. Ja. Wow. Only God can judge me, that right? Nå smaker vi. Den er ikke ferdig. Den er veldig hard. Ganske hard. 12 minutter. I'm telling you. Da husker jeg veldig godt første gang jeg tok opp på telefonen min, når jeg skulle rappe noe. Fett. Drømmene mine knuste! Så da bare begynte jeg å jobbe, ass. Ja. Jobbe med uttale, med engelsk, altså lyrics, altså, alt som er. Så bare begynte jeg å gå hardcore inn på det. Fett. Og bootcampa meg selv, basically, i kanskje 3-4 år. Wow. Og dedikerte livet mitt til det. Det var kult! Så, ja. Det er helt rått. Så nå er vi her, da. Ja, fy faen. Lager mat og greier. Lager sopp, da. Lager sopp? Du tar ikke tiden, Ingrid. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg smaker bare en gang. Men nå må du stole på meg. Jeg lager pasta hver dag. 3 ganger om dagen lager jeg pasta. Nå må du stole på meg 12 minutter. Faen, jeg skulle ta tid, da. For det går. Hva med utgivelser og sånn, da? Har du noe på gang? Det kommer en single veldig snart, altså. Ok. Og så kommer jeg til å slippe album i 2023. Forhåpentligvis, så tidlig som mulig. Men man vet jo egentlig, man kan aldri si sikkert. Nei. Aldri, det har jeg lært. Kult. Nå er den her ferdig. Nå er det.
Jeg lover deg, det har gått 12 minutter. Mest sannsynlig har det det. Mest sannsynlig har det det. Så nå skal vi jo egentlig bare få litt temperatur på alt det andre opplegget vårt. Det er én ting jeg kan, ass, og ja. Det er å koke pasta. Ja, med pasta. Ikke sant? Det ser jævlig nice ut, ass. Det gjør det. Panna er ganske varm, så tar vi alt soppen vår oppi der. God lyd. Ser ikke det digg ut? Nysj! Litt pastavann. Det er bare bra. Se på det her. Oppi der. Yeah, that's nice. Da er vi ferdig. Bra jobba. Takk, ass. Jeg gjorde alt, ja. Du gjorde jo det meste. Jeg tenkte kanskje du kunne kutte persillen. Boom! Ikke mye... Du forventet at jeg skulle gjøre det der nå? Jeg forventet ikke. Faen. Jeg håpte. Ikke sant? Du ser jævlig digg, faktisk. Jeg er veldig overrasket. Du er overrasket? Ja. Så bra. Jeg trodde du sugde ut å lage mat, ja. Sånn, det blir ikke bedre enn det. Helt til slutt, for farge og litt smak. Cheers! Skal vi smake? Let's do it! Hvordan spiser du pasta? Med gaffel. Jeg er veldig glad i å bruke skje. Selvfølgelig er du en som bruker skje. I Italia så bruker de bare gaffel. Er det sant? Ok, første smak. Ja, det er godt, da. Mmm! Yes! Å, shit, ass. Eating fettuccine adventures, ass. Veldig bra. Vi klarte det. Vi gjorde det, ass. Det var jævlig godt, faktisk. Synd for Jack Harlow at han ikke får smake. Ja, det er veldig trist for han. Den går ut til deg, Jack. Det var faktisk helt sjukt, ass. Så for real, for real. Så bra. Det var jævlig digg, ass. Jævlig digg også. Det var godt. Ja. Enig. Bra. Ja, du smaker på det her. Woo! Tusen takk for at du ble med oss. Dette ble jo suksess. Veldig suksess. Det var jævlig digg også. Det er rått. Vi skal følge med videre på hva du gjør i karrieren din. Nydelig. Så får du følge med på neste episode av Rapper's Delight. Tippy toes, I'm wildin', all up in your bitches' claws, I'm